Fra Gud sin side så alt ferdig. Når Jesus døde på korset, så sa det, så han at det er finished, it is finished. Det er ferdig. Fra Gud sin side så alt ferdig. Gud har gjort det ferdig. Men du trenger å se dette her. Du trenger å se det. Du trenger å se at Gud har forlikt verden med seg selv. Og du må la deg forlike med Gud. Hvordan forliker du deg med Gud? Jo, ved å tro ham. Ved å tro Jesus, ikke ved dine gjerninger. Hei og velkommen tilbake til en undervisning som jeg har kalt for «Må vi evangelisere og misjonere?» Og er også en slags undertitel er dette her at evangelisering og misjon under nåden. Evangelisering og misjonering under nåden. Og få med deg gjerne første delen av denne undervisningen. Den ble på 30 minutter, så jeg ønsker å ikke lage disse delene for lange. Så hvis det hadde fortsatt med den delen, så hadde den kanskje blitt på en 50 minutter. Så jeg prøver å holde meg på under 30 minutter stort sett i min undervisning. Så få med deg gjerne den første delen også. Men hvis du ikke har fått med deg, så følg med meg her i dag også. For jeg tror at det her er veldig viktig det jeg skal dele med deg i dag også. Jeg skal gi deg noen skriftsteder, og jeg skal snakke om noen skriftsteder i dag. Og sist gang så leste jeg faktisk ikke noen skriftsteder, men jeg snakket om evangelisering og misjonering allikevel. Men jeg ga deg ikke noen skriftsteder, men i denne undervisningen i dag så skal jeg også ta med meg noen kjente skriftsteder. Og jeg skal se litt på dem, og gå litt gjennom dem. Og jeg håper at også det kan være til en inspirasjon for deg, og en hjelp for deg. Fordi jeg sa sist gang at det ofte er litt sånn to yttergrenser, eller grøfter egentlig, som vi har. Og de to ytre grensene på en måte som vi har, som er der ute, på den ene siden så har du på en måte de som vi kaller for, du kan kalle dem for universalister. Er på en måte et ord som har blitt brukt på dem. At det er noen som sier at ja, vi trenger ikke, jeg har vært borte i flere av dem, som sier at vi trenger ikke å evangelisere. Det er ikke noe som heter evangelisering egentlig. Du finner på en måte ikke ordet evangelisering og misjonering og misjonsbefalingen. Du finner på en måte ikke det ordet i Bibelen. Og det er for så vidt riktig, du finner ikke de ordene, men det på en måte ikke forsvarer ikke at vi ikke skal dele de gode nyhetene. Så jeg skal forklare hvorfor vi trenger å dele de gode nyhetene. Og jeg for så vidt forklarte det siste gang også, så få med deg for i delen. Men så du har på en måte den siden, som sier at ja, vi trenger ikke misjoner, vi trenger ikke fortelle om Jesus, alle kommer til himmelen på en måte, alle vil komme til himmelen på en eller annen måte. Allikevel. Så vi trenger ikke å gjøre det. Så det er på en måte på den ene siden. Og på den andre siden så har du på en måte de som stresser veldig. Som stresser med, og jeg har vært borte i en del personer som har vært slik, som er veldig stresset på dette her. De er veldig stresset på at hvis jeg ikke evangeliserer, hvis jeg ikke forteller om Jesus, så kommer de til å gå fortapt, og jeg vil på en måte, jeg vil ha deres blod på mine hender. Hvis jeg ikke forteller evangeliet, så overalt så må jeg evangelisere. Jeg husker jeg var ledet team en gang, og jeg husker jeg var veldig sliten fordi jeg hadde kjørt bil, og jeg var leder for det teamet, men jeg hadde en som ikke var leder for det teamet, som var en av studentene egentlig. Men han var veldig stresset på at han måtte gå ut og evangelisere. Og jeg husker at vi var på en båt, og jeg var sliten og ønsket å gå og sove fordi jeg hadde kjørt hele dagen. Men han måtte ut og fortelle evangeliet. Han måtte fortelle, og han skulle få med seg hele resten av teamet. Og vi måtte gå og måtte fortelle om alle menneskene på den båten, og dette her er over 20 år siden. Men jeg husker at det var sånn stress bak det. Jeg husker at han var veldig stresset, og jeg tror at han ikke så helt dette her med Guds nåde og Guds kjærlighet over ham. Han følte at det var noe han måtte gjøre, en plikt som han måtte gjøre. Og når jeg tenker tilbake, så synes jeg egentlig synd på ham, rett og slett. Fordi han var veldig stresset. Det var på en måte ikke glede i kristenlivet. På en måte. Han ble utbrent, egentlig, veldig lett. Og jeg så det etter hvert også, at han ble utbrent. Så jeg synes egentlig synd på ham, for han ble veldig utbrent. Men han stresset med å evangelisere.
han måtte liksom gjøre det hele tiden, og jeg husker han til og med ble sint på meg, fordi ikke jeg, jeg var ikke en så, så dyktig evangelist som det han var. Så det var et, tror jeg, en av mine vanskeligste team jeg har vært med å lede. Jeg har vært med å lede ganske, og tatt imot også, ganske mange team opp igjennom. Så jeg tror jeg har vært borte i 30 i hvert fall. Så, men det var en av mine verste team, tror jeg. Jeg mottok også et annet team som var vanskelig her ute, som jobber i Nord-Thailand, og det snakket om sist gang, så jeg skal ikke gjenta det. Men det er en del stressende kristne som tenker at jeg bor på mine hender hvis ikke det kom en person forbi, og jeg har fortalt han ikke om Jesus. Så, og han vil kanskje nå gå fortapt, og fordi jeg ikke har fortalt han om Jesus, så har hans bo på mine hender, på en måte. Og det er en stressende måte. Og det er, det er også en grøft å falle i, som jeg tror ikke det er riktig. Det er ikke å evangelisere under nåden. Jeg tror på en nådeevangelisering. Jeg evangeliserer utifra nåden og kjærligheten. Ikke utifra at det er noe vi må gjøre fordi vi er kristne, så må vi gjøre det. Og det sier jeg heller ikke. Jeg sier heller ikke det. Du må. Fordi du er en kristen, så må du evangelisere. Ser jeg. Jeg vil heller gjøre det på denne måten. Jeg vil ønske å oppmuntre om, se hvem Jesus er. Se hvem han virkelig er for deg. Se hva han har gjort for deg. Se hva han har gjort i livet ditt. Se hvor høyt han har elsket deg. Og når du ser det, så er det noe som du ikke kan holde for deg selv. Og det jeg nevnte jeg siste gang også, det er noe jeg har sett her ute. Her jeg jobber i Nord-Thailand. Når noen mennesker ble kristne, så de som er mest effektive evangelister, er ofte de som har blitt kristne, ganske nylig kristne. Fordi det er, så, det er på en måte, de har fått en åpenbaring. De har fått et lys om en kjærlighet som de ikke så før. Så de må bare ut og fortelle om det. Og det er det som er på en måte den mest effektive evangeliseringen, er det. Jeg sier ikke at det, og jeg har til og med traktater her på kontoret mitt, som jeg tar av dette her. Og vi deler av og til ut traktater i den tjenesten jeg står i her også. Og spesielt kanskje i den kulturen som jeg lever i her, så er kanskje, har et traktat kanskje en mer betydning enn i Norge. Så en traktat fungerer. Det kan fungere for noen. Og det er med mennesker som har blitt kristne gjennom traktater, jeg vet det. Men traktatevangelisering er ikke det mest effektive. For det er upersonlig. Men ofte er det personlige, når det personlige kommer inn, når vi blir venner med folk, og de forstår, og de ser, og vi er eksempler for dem, og de blir nysgjerrige på det som vi har, så er det ofte at de begynner å spørre oss. Og du vet at det siste året også, så har vi sett mennesker, vi har delt evangeliet, jeg husker spesielt for et år siden, under en påskefestival, eller ikke påskefestival, men en påskefest, vil jeg kalle det, som vi hadde. Det var rundt 100 stykker som kom på denne påskefesten, og min kone delte evangeliet. Vi er misjonærer i Nord-Thailand, og vi jobber blant folkeslag fra Myanmar. Hovedsakelig et folkeslag som heter Shan-folket, men vi jobber også blant andre folkeslag. Men min kone, som er fra dette folkeslaget Shan, hun delte evangeliet på denne festen. Og vi bare delte det. Vi delte de gode nyhetene, og vi delte om Jesus, om hans kjærlighet på denne festen. Og det var flere personer der som var interessert, og så videre. Og du vet at to måneder etterpå, eller faktisk var det en måned etterpå, så tar en kvinne kontakt med min kone. Og denne kvinnen, hun tar kontakt og sier at hun ønsker å bli en kristen. Og vi hadde ikke, det var en person som vi ikke hadde regnet med i det hele tatt, egentlig. Vi hadde egentlig snakket om at kanskje vi ikke skulle gå så mye til dem, fordi vi visste at mannen hennes var litt avhengig av narkotika og sånne ting, så vi måtte være litt forsiktige. Og de hadde også en venn som også hadde samme problemet. Og vi tenkte at vi må være litt forsiktige med å gå dit. Men denne kvinnen som ikke hadde regnet med, hun ringer til min kone og sier at jeg ønsker å bli en kristen. Jeg hadde ikke spurt henne, jeg hadde ikke utfordret henne, men hun hadde hørt de gode nyhetene, hun hadde hørt evangeliet. Og
Hun sa at hun ønsket å bli kristen. Og vi hadde ikke mulighet til å dra til henne på den tiden, fordi det var lockdown i Thailand, og det var på grunn av covid og så videre. Så vi hadde ikke mulighet til å dra til henne der og da. Men vi fikk dratt noen uker senere. Og vi spurte henne fremdeles, ønsker du å ta imot Jesus? Og vi forklarte evangeliet en gang til for henne. Forklarte det veldig nøye. Og vi sa igjen, spurte igjen, ønsker du virkelig dette her? Forstår du hva det går ut på? Og hun sa til, ja, jeg ønsker å bli en kristen. Og vi trengte ikke å spørre henne om hun ønsker å bli døpt en gang. Hun sa til, nå ønsker jeg å bli døpt. Så vi sa at ok, vi underviser deg litt til om dette med dåpen, og så skal vi døpe deg. Og vi hadde en dåp en 14 dager etter det igjen. Og hun fortalte videre til sine venner og til sin mann og så videre om dette her, og de tok imot Jesus etter hvert. Og de som tok imot Jesus etter hvert igjen, de fortalte sine venner og sin familie igjen. Og etter hvert så har vi sett, utifra denne ene kvinnen, så har vi sett at omtrent, jeg har ikke helt tallet i hodet, men kanskje rundt 20 personer, blitt kristne. På grunn av denne ene personen. Det er ikke noe som vi har prøvd å få til, som jeg nevnte siste gang også. Det er ikke noe som vi har stresset for å få til. Det har skjedd på grunn av Gud, på grunn av nåden. Ikke på grunn av at vi har prøvd å få det til. Og jeg merket det at hver gang jeg prøver å få det til, så får det på en måte ikke til ordentlig. Vi mislykkes i det. Egentlig. Vi kan kanskje få til noe som vi kan skrive hjem om, og som misjonær så kan jeg kanskje skrive gjennom at ja, vi gjorde dette her, og vi gjorde dette her, og vi så noen som var interessert, og så videre. Men og hvis jeg prøver i min egen kraft, så ser vi ikke, har jeg ikke sett de fruktene som jeg ser nå. Men i det siste så har vi sett nye frukter av det arbeidet som jeg står i. Og det er spennende. Og det er ikke på grunn av at vi har prøvd å få det til. Det er ikke fordi det er fordi vi er misjonærer, så det er en plikt at vi må gjøre det. Jeg har sett at ting har skjedd allikevel. Så legg ting stort på Gud. Lev i nåden. Ikke lev i prestasjon og i konkurranse med andre mennesker heller. Som var gjennom sist gang. Lev ved nåden, lev ved kjærligheten, vis kjærligheten. Kjærligheten er det som bryter igjennom. Kjærligheten er det som på en måte bryter ned alt frykt. Så det er kjærligheten vi trenger å se etter. Det er kjærligheten du trenger å få tak i. Og det er det som gjør forandringen. Det er kjærligheten som vil forandre mennesker. Det er nåden som vil gjøre noe med menneskers liv. Og som vil forandre. Det er der kraften er i nåden og i kjærligheten. Derfor trenger vi å evangelisere og misjonere ved nåden, ikke ved loven. Loven er stress, nåden er å hvile. Loven er stress, loven er å hvile. Så kanskje sjekk deg selv noen ganger. Gjør jeg ting utifra stress og under loven, eller gjør jeg det utifra nåden? Jeg har en undervisning på sidene mine, og jeg har sagt at dette året så ønsker jeg å allerede holde på her en god stund allerede, men på sidene mine på bibelundervisning.com så har jeg sagt at i året 2022 så skal jeg fokusere på dette med loven og nåden. Og egentlig så snakker jeg om dette med evangelisering og misjon og så videre her nå, men mitt fokus er likevel om på dette med nåden. Og loven og nåden. Og det har det vært i disse to delene også. Og husk at du kan få med deg mer undervisning på bibelundervisning.com og last også ned mine podcast på bibelundervisning.com. Så gjør gjerne det. Og også hvis du skulle ønske å gi en gave, så føler jeg fri til å gjøre det på 990-354 VIPS. På VIPS 990-354 eller et kontonummer som du også finner på bibelundervisning.com. Og også på skjermen her hvis du skulle ønske å gi en gave til den tjenesten som vi står i. Så jeg tenkte egentlig at du skulle bare holde på en 20 minutter eller noe sånt i dag, men jeg ser at jeg kommer kanskje til å holde på en 30 minutter allikevel. Så følg med meg her nå. Jeg skal dele noen skriftsteder med deg, og si litt utifra disse skriftstedene også. Så ikke skru av noen ganger sånn, nå skal du lese fra Bibelen, så nå hører jeg på noe annet, eller gå og gjør noe annet. Men følg med meg her. Dette er fremdeles veldig spennende, det jeg skal si. Så som sagt, ordet misjon og evangelisering og misjonsbefaling finner du
ikke Bibelen, og det har på en måte universalistene har på en måte rett i det. Men det betyr ikke det samme som at vi ikke skal gå ut og fortelle de gode nyhetene. Et av de viktigste skriftstedene for meg, og det på en måte et skriftsted som også tar litt brodden ut av, egentlig så er det et skriftsted som universalister bruker. Men allikevel, hvis du leser litt videre, så vil du se at Paulus sier det motsatt av hva universalister sier egentlig. Han sier at vi må gå ut og fortelle om dette her. Han har forsonet verden med seg selv. Og noen universalister, de tar bare dette skriftet ut og sier at Gud har forsonet verden med seg selv. Gud har forsonet hele verden. Gud har tilgitt hele verden. Så vi trenger ikke gjøre noe mer. Det er ikke hva Paulus sier. Det er å ta ting ut av sin sammenheng. Og jeg skal forklare det etter hvert her nå. La oss lese det. Dette her er spennende, så følg med meg. I 2. Korinterbrev 5:17-21 så står det at derfor, om noen er i Kristus, det er han en ny skapning. Det gamle er borte, så alt er blitt nytt. Det er ganske kjent for mange av dere. Men videre så står det at men alt dette, så dette er viktig, alt dette, er av, ikke av meg, men av Gud. Han som forlikte oss med seg selv ved Jesus Kristus, og ga oss forlikelsens tjeneste. Han gav oss hvilken tjeneste? Forlikelsens tjeneste. Han har gitt oss en tjeneste. Han har gitt deg en tjeneste. Han har gitt oss alle en tjeneste å gjøre. For Gud var i Kristus og forlikte verden med seg selv. Han tilregner dem ikke overtredelsene deres, og har lagt forlikelsens ord ned i oss. Så dette skriftstedet, i vers 19 her, sånn er det en del som bruker og sier at ja, Gud han tilregner ikke overtredelsene våre, og han har forlikt verden med seg selv. Det vil si han har tillit verden, så han har tillit oss, Gud har tillit oss, så vi trenger ikke å fortelle om Gud. Alle er frelst. Det er på en måte konklusjonen. Men du må mikse om disse versene en del, fordi videre her sånn står det at så står vi da i en sendetjeneste, og du kan kalle det en misjonstjeneste, egentlig. Sende og misjon er på en måte noe av det samme. Så vi står i en sendertjeneste på Kristi vegne, som om Gud selv inderlig formaner ved oss. Ved hvem? Ved oss. Vi ber på Kristi vegne, la dere forlike ved med Gud. For han som ikke kjente til synd, gjorde Gud til synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet. Hva er det står i vers 20 her? Vi står i en sendetjeneste. Vi har en sendetjeneste, som sagt. Og Gud ved oss, inderlig formaner, la deg forlike med Gud. Og det er det som er vår oppgave, det er å gå for til å fortelle denne verden. Vi er en sendetjeneste, vi trenger å gå ut og fortelle. La deg forlike med Gud. Ja, Gud har forlikt verden med seg selv. Han har forlikt verden med seg selv. Gud har tilgitt deg. Ja, han har det. Jeg er enig med deg. Det står her svart på hvite. Gud har tillit til oss. Han har Gud tillit, ikke bare de kristne synder, men alle menneskers synder. Han har forlikt verden. Han gjorde det for verden. Han kommer ikke ned og dør og står opp igjen gang etter gang, men han gjorde det en gang for alle. Fra Guds side så er alt ferdig. Når Jesus døde på korset, så sa det, så han at det er finished. It is finished. Det er ferdig. Det er alt ferdig. Og det er jeg helt enig i. Det er alt ferdig. Og fra Guds side så er alt ferdig. Gud har gjort det ferdig. Men du trenger å se dette her. Du trenger å se det. Du trenger å se at Gud har forlikt verden med seg selv. Og du må la deg forlike med Gud. Hvordan forliker du deg med Gud? Jo, ved å tro ham. Ved å tro Jesus. Ikke ved dine gjerninger. Ikke ved å gjøre gode gjerninger. Ikke ved å gjøre prestasjoner. Ved å tro han som har forlikt verden med seg selv. Ved å tro Jesus, så har du blitt rettferdig. For ved ham som ikke kjente synden, gjorde Gud synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet. Du har fått det. Du har fått Guds rettferdighet. Det eneste du trenger å gjøre er at du trenger å forlike deg med Gud. Det står her, svart og hvit, vers 20. La dere forlike med Gud. Vi må fortelle andre om det. La deg forlike med Gud. Gud har gjort allting ferdig for deg. Gud elsker deg. Han har gjort alt klart for deg. Han har elsket deg først. Elsk ham tilbake. Det er det vi står i sendetjeneste til. Gud har tillit deg. Ta det imot. Ta denne gaven imot. Du vet at jeg kan ha en gave.
Och den kan stå på, den kan som ligga på pulten min, eller den kan på en måte, den kan ligga urört på en måte. Jag kan få en julegave. Och den kan ligga där på pulten min hela tiden. Men jag vet inte vad som är inne i den, hvis jag inte öppnar den upp och tar den emot. Kanske någon ger mig en gave, men jag egentligen så tar jag den inte emot. Kanske ger man det fysiskt, men jag lägger den bort på loftet, eller jag lägger den i källaren på något sätt. Jag gidder inte att se vad det är för något. Och den gaven är gitt. Det har gitt mig gaven. Men jag har valt att öppna den upp och ta den emot. Och det är det samma med Jesus. Många är inte klar över den gaven det här är. Många som inte är klar över gaven. De vet inte vad slags gave de har fått. Och vi trenger att fortelle dem, de som inte vet om det, vi trenger att fortelle om denne gaven. Vi forteller om Gud som har forlikt verden med sig selv, en som har elsket dem og fortillit dem. Og vi trenger att fortelle dem, forlik deg også med Gud, du kan forlik deg med Gud også. Du trenger att ta emot oss, og du trenger att ta emot gaven. Og det er en som skal til. Du trenger bare ta det emot. Ser du poenget mitt? Och det tar brodden lite ut av denne jag kan si, universalismen egentligen, men någon som har massa olika förklaringar runt det här, men jag ska gå in på det och jag ska inte diskutera det så väldigt mycket, men jag menar det står väldigt klart här i Paulus. Det Paulus förklarar här menar jag väldigt klart. Och du må gå bort ifrån det som Paulus säger här sån för att få bort förklara det egentligen. Både på den ena och den andra sidan egentligen. Det är många som tänker att Gud har inte tillit mig. Som hver gang jeg har gjort en synd, så har ikke Gud tillit meg. Her sånn så står det at han har gjort det allerede. Både de synder du har gjort, og de synder du kommer til å begå. Han har tillit deg. Så, men jeg skal ikke gå der i dag. Jeg har ikke tid til å gjøre det. Jeg har brukt over 20 minutter allerede her i dag. Jeg skal avslutte denne undervisningen her i dag nå, fordi når jeg tok den opp, så jeg at jeg har brukt, så brukte jeg over 40 minutter. Så jeg tenkte at jeg vil gjerne splitte det opp i to deler i stedet for, slik at ikke denne delen blir alt for lang. Så følg med videre på denne spennende undervisningen om er misjon viktig i dag, og det ligger meg faktisk veldig på hjertet å vise for deg at faktisk misjon er viktig, og det å dele de gode nyhetene er fremdeles aktuelt, og det er veldig viktig. Så jeg skal ta for meg disse skriftstedene da neste gang, neste del av denne undervisningen. Og husk også at du kan gi en gave på Vipps 990-354, eller et kontonummer som du finner på bibelundervisning, eller på skjermen her, så gjør gjerne det. Og ok, det var det jeg hadde for deg i dag, og få som er med deg den tredje og den siste delen i denne serien som jeg har. Jeg tror den siste delen er spesielt, jeg vil si at den er spesielt inspirerende. Så få med deg også den siste tredje delen av denne undervisningen om er det viktig? Er det viktig i dag? Må vi evangelisere i dag? Må vi misjonere i dag? Og mitt svar på det er for så vidt ja, men jeg gir en begrunnelse til det. Og så få med deg den neste del. Gud velsigne deg.